Herregud, altså, nå skjer det. Nå skjer det! Dette her var bokstavlig talt the calm before the storm. Jeg har aldri vært så spent og så redd for neste episode av Thrones. Det var helt sjukt. Det nærmeste man har vært da Jon og drømmelaget hans dro nord for The Wall, altså i forrige sesong, den der Beyond the Wall-episoden, fordi vi skjønte at noen måtte dø der, ikke sant? Men forestill liksom det øyeblikket der, og så har hun en hel episode av det. Det klarer ikke å måle seg med den episoden vi fikk her nå, ass. For denne episoden her handler bare om den siste dagen før The Army of the Dead når Winterfell, og det var, herregud, ass, altså, det er en scene i denne episoden her, og det er en av de beste episodene i serien. Altså, det er hands down en av de beste episodene i serien. Det var fantastisk. Så da setter vi bare i gang, altså. Dette her er da Nick anmelder sesong 8, episode 2, A Knight of the Seven Kingdoms. Episoden starter da med Jaime, som nettopp har ankommet i Winterfell, og han er nødt til å da forklare til Daenerys hvorfor han er her, og ja, av åpenbare grunner så hater jo Daenerys Jaime, og hun er ikke den eneste. Men jeg digger at Jaime er bare sånn, no bullshit, ikke sant? Han sier det som det er. Jeg sier ikke unnskyld for noe av det jeg gjorde under krigen, fordi vi var jo i krig. Altså, jeg gjør jo så klart det jeg kan for å beskytte huset mitt og familien min, så nei, jeg sier ikke unnskyld. Og så sier Bran, the things we do for love. Men så kommer Brienne of Tarth, og Brienne i denne episoden her, altså. Men vi kommer til det. Og så kommer Brienne og sier bare sånn, dere, jeg vet at han er en skikkelig douchebag, men gosh darn it, han er min douchebag. Men hadde det ikke vært for han, så hadde ikke flesteparten av dere vært der engang. Så ja, det er noe å tenke på det. Så Jaime lever for nå, men Daenerys er jo dritsur på Tyrion da, fordi han stolte på Cersei, og det er jo ikke noen her fra Lannister-familien som kommer opp hit i nord, og jeg skjønner det godt, fordi gjennom den krigen her, så har Tyrion gjort et par dumme valg, pluss at vi befinner oss i en ganske end-of-the-world-situasjon her akkurat nå, så jeg skjønner at hun er litt irritert og litt sint. Men så kommer Jorah litt senere og sier at selv om han ikke liker han, og han kunne selv ønske at han var the hand of the queen, så stoler han fortsatt på Tyrion fordi han er en smart cookie, altså vi trenger han, bare stol på han, han gjør noen feil her og der, men han er snill, altså han gjør bare så godt han kan. Så det var et stort øyeblikk for Jorah, altså det krever jo litt balls å si at han faktisk er the bigger man, i hvert fall når det kommer til, ja, i hvert fall posisjonen han har hos dronningen, ikke sant? Fordi Jorah har jo kjempelyst til å være hand of the queen. Nei, så han sa bare at jeg liker ikke Tyrion, men han trenger å være hand of the queen, han er the man for the job. Men herregud, altså, hvordan de bygger opp de store scenene i denne episoden her, fader meg enestående. For det er så mye payoff her. Altså, du har jo Jon da, som unngår Daenerys gjennom nesten hele episoden, og så har du Jaime som prøver å finne en måte å hjelpe Brienne på, og så får vi den scenen her med Arya og Gendry. For helt siden Arya kom tilbake fra Braavos, så har hun har vært ganske cocky. Men jeg kan jo ikke si at hun ikke får lov heller, for hun er jo blitt ganske overpowered. Men i den scenen her så forteller Gendry Arya da om The Army of the Dead og det han så nord, og selv om hun gjemmer det ganske bra, så blir hun ordentlig reddere, som i shit, det er faktisk mulig at jeg ikke overlever det her, men vi kommer tilbake til Arya. Og da går vi over til en av de skummeleste scenene i episoden egentlig, fordi Jaime går da til Bran, og han spør hvorfor fortalte han ikke de andre da, at det var han som dyttet ned fra vinduet i episode 1. Og da sier Bran at han forstår hvorfor han gjorde det, men hvis han hadde fortalt det til de andre, så hadde de drept Jaime, ikke sant? Og Jaime har tydeligvis en viktig rolle i den kommende kampen. Men da spør Jaime om Bran kommer til å fortelle dem sannheten etter kampen, og da sier Bran, hvordan vet du at vi kommer til å være i live etter kampen? Og hvis ikke det er dødsskummel for Shadowing, så vet ikke jeg, altså. Mens alt det her skjer, så prøver Daenerys å skaffe seg noen nye venner. Så hun går til Sansa og spør, are we cool? Har jeg gjort noe gærent? Og Sansa sier rett ut, Jon Snow er forelsket av deg, og jeg er redd for at han blir manipulert. Men så blir det plutselig en ganske fin scene, fordi Daenerys sier jo at planen min var jo å invadere Westeros og ta tronen med en gang, men så møtte jeg Jon Snow, og takket være han så dro jeg nordover for å hjelpe til her, så hvem er det egentlig som har blitt manipulert her?
Og igjen, det er en veldig koselig scene, fordi de er jo begge to glade i John, ikke sant? Men akkurat som den der Sam-scenen i den forrige episoden, så blir det plutselig dødsseriøst, fordi Sansa spør Daenerys om hva kommer til å skje med Nord hvis hun blir dronning. Så det er liksom, hver gang Daenerys prøver å gjøre noe hyggelig for folk i Winterfell, så blir hun bare straffet for det, og jeg begynner å synes synd på oss, altså det er liksom, det er always the worst time. Men før det blir alt for seriøst, så dukker heldigvis my boy Theon opp, og jeg er ikke flau å innrømme det. Jeg gråt, ikke like mye som en viss annen scene i denne episoden her, men det var veldig emotional, bare reaksjonen til Sansa når Theon sier at han vil slåss for Winterfell, det... Åh, det er så fint! Og jeg holdt faktisk på å grine i den neste scenen også, fordi Davos er ute og serverer mat til folket, og så dukker denne lille jenta opp, ikke sant? Og hun minner han da så klart om Shireen. Og jeg ble så sykt emotional av den scenen her, fordi sangen de spiller i bakgrunnen er den Shireen synger i sesong 3. Og jeg sa det i den forrige episoden også, men det at disse scenene her, jeg setter så mye mer pris på dem, fordi det at vi fortsatt har tid til sånne slowe, fine scener som den her, i den siste sesongen liksom, gjør meg innmari glad, altså. Men scenen blir jo bare bedre og bedre, fordi da ankommer jo Ed, Beric og Tormund Winterfell, og da Jon skal gå bort til Ed for å gi henne en klem, så blir han faen meg angrepet av Tormund, og da lo jeg høyt altså. Men gleden er ganske kortvarig, fordi Ed sier jo da at Umber-familien har blitt helt utslettet av The Army of the Dead, og når Jon spør Tormund om hvor lang tid de har igjen før de når Winterfell, så sier han at de er her før sola står opp i morgen. Så nå er det fader meg ikke lenge igjen, altså. Og nå er vi halvveis inn i episoden, og hvis den ikke allerede var dritbra så langt, så er den siste halvdelen incredible. For resten av episoden handler bare da om de forskjellige karakterene, og hva de velger å bruke den siste tiden sin på. For det kan godt hende at det er det. Men da får vi høre hva planen deres er når The Army of the Dead endelig er her, og John sier egentlig ganske enkelt, de er alt for mange, og den eneste måten vi kanskje har en sjanse til å klare det her, er hvis vi klarer å ta ut The Night King, siden han er den som har skapt hele hæren. Og da sier Bran at han er det største målet til The Night King, og da får vi ish vite hva planen til White Walkerne er, fordi de har lyst på en ny Long Night, og utslette Westeros så klart, men også all historie og kultur og minne derfra. Og Sam støtter jo teorien da, med å si at hvis han skulle utslette verden han også, så hadde han også gått for Bran først, fordi han er bokstavlig talt minnet til Westeros, ikke sant? Så Bran skal da lokke The Night King til The Godswoods, og da kommer vi til den scenen som gjorde meg ganske engstelig. For Theon sier da at hvis dette her er planen, så skal han og The Ironborn beskytte Bran, og han kommer til å dø, vet! For han har lyst til å redeeme seg selv for det han gjorde mot Bran og dem i sesong 2, ikke sant? Og det... Han er en av mine favorite characters som fortsatt er i livet. Jeg tror fader meg han og The Hound er på delt førsteplass, liksom. Så herregud, den neste episoden kommer til å bli nervepirrende, altså. Jeg vil jo ikke at Theon skal dø, men hvorfor gikk han de? Oh my god. Og det blir bare verre, fordi resten av episoden er dritbra, og er bare en haug av death flags, ikke sant? Grey Worm sier at når krigen er over, så skal han og Missandei dra til hjemlandet hennes, og Jon, Sam og Ed mimrer tilbake på The Night Watch, fordi de er nå mer eller mindre de siste som er igjen, og det... Men Jorah har en dritmorsom prat med Lyanna Mormont, da. Du skal ikke slåss! Jo! Og så får han det der Valyrian Steel-sverdet til Sam, som hadde liksom vært i den der... Tarly-familien i så og så lang tid, og han sier at han skal ha det sverdet fordi faren til Jorah viste han hvordan det var å være en ekte mann og alt det der, og det, oh my god, jeg vil jo ikke at han her skal dø heller, ingen av de her skal dø, liksom. Så dette, jeg har veldig mixed feelings, men det er jo så bra, da. Og nå har det gått ganske fort her, men vi roer oss litt ned nå, da, fordi Arya besøker da The Hound, my favorite duo, men denne scenen her forsto jeg ikke helt først. For hun spør da The Hound om hvorfor han dro opp til Winterfell, altså hvorfor er han her oppe i første omgang da? For hun klarer ikke å forstå at han faktisk er villig til å slåss og beskytte noen andre enn seg selv. Og da sier han da at, vel, jeg beskytta jo deg da. Og det var en fin scene, og jeg sier aldri nei til en The Hound og Arya-scene liksom. Men der og da så skjønte jeg ikke helt hvor nødvendig den var. Men så fort scenen var over, så klikket han det.
For i neste scene så får Arya det nye våpenet sitt av Gendry, og de to ender da til slutt opp med å doinke, og skal ikke juge, det var ganske ukomfortabelt å se på. Altså, jo, Arya er jo voksen og kan gjøre hva hun vil, men på starten av serien så var hun bare 10-11 år, ikke sant? Så vi har fulgt med helt siden da, og det, nei. Men selv om jeg synes det var litt så er scenen fortsatt dritbra, fordi det er jo så klart noen følelser her, men den største grunnen til at Arya ville ligge med Gendry er fordi hun vil rett og slett vite hvordan sex føles, og det gir mening, fordi hun er redd for å dø i morgen. Og det er derfor hun ville snakke med The Hound, fordi hun ville vite hvorfor han beskyttet henne mot slutten av sesong 4. Og hun vet at det kanskje er den siste natten hennes, ikke sant? Så hun prøver å taie opp all the loose ends, og det er en så veldig stor kontrast, fordi hun pleier å være veldig badass og cocky i alle scener hun er i akkurat nå, ikke sant? Men dette gjør henne veldig, veldig menneskelig. Og det gjør meg utrolig trist, fordi jeg synes veldig, veldig synd på Arya, men også fordi at det kan godt hende at det her er den aller siste scenen hun har sammen med The Hound. Og da har vi kommet til favorittdelen min i denne episoden her, for dette så jeg ikke komme, altså. For akkurat som alle andre så får vi se hva Tyrion og Jaime gjør før kampen, og de sitter foran peisen og mimrer da. Men gjennom scenen så dukker det opp flere og flere folk. Først så er det Brienne og Podrick. Jeg likte veldig godt den der halve koppen som Tyrion ga til Pod. Og så kommer Davos, og til slutt Tormund Giantsbane. Og dette rommet her understreker hvorfor Game of Thrones er en av de beste seriene. Det er på grunn av karakterene. Her har vi den rareste gjengen i hele serien, og mens jeg ser på, så klarer jeg ikke å vente med å høre hva det er de skal snakke om. Tormund forteller blant annet sin utrolige backstory, og det er sånne legender det blir filmer av, ass. Og så snakker de da om alt det stilige de har gjort gjennom serien, og de har gjort en del stilig støff, altså. Men så tar samtalen en vending som jeg absolutt ikke så komme. For Brienne of Tarth har også gjort en god del stilig shit i den serien her, men hun har fortsatt ikke oppnådd målet sitt, og blitt en ridder. Men da spør Tormund, ja, men hvorfor er ikke du en ridder? Og da sier Brienne at på grunn av tradisjon, så kan ikke kvinner bli riddere. Og da sier Tormund, fuck tradisjon, hadde jeg vært konge, så hadde jeg gjort deg til ridder sånn 10 ganger. Men da sier Jaime at du trenger ikke nødvendigvis en konge for å gjøre det. Det eneste du trenger er en annen ridder. Så Jaime sier da til Brienne at han skal gjøre henne til en ridder, og hun tror så klart fortsatt at han bare tuller med henne. Men når henne til slutt innser at han er seriøs, så går Brienne bort til Jaime, og det herregud, han sier da ordet da. Og gjennom hele den scenen her, så er Brienne i disbelief, og hun klarer bare ikke å tro hva som skjer, ikke sant? Og alle sammen følger med på det, de skjønner at dette her er en veldig sånn stor greie for henne. Og til slutt da, så oppfyller Brienne drømmen sin, og blir da muligens den første kvinnelige ridderen i Westeros, og dette er kanskje for meg det mest tilfredsstillende øyeblikket så langt i serien, altså. Det er sånn, fordi gjennom 8 sesonger, så er Brienne en av de få som faktisk greide det hun skulle. Og jeg har blitt skikkelig emotional av Game of Thrones før, men jeg trodde at det ikke Jeg trodde at ingenting skulle klare å toppe den der Hodor-scenen i sesong 6, men så kom den scenen her fra ingen serie, og bare hun sier at jeg tenker på å bytte bak den musikken, ikke sant? Da hun blir knightet, og de ser hvor viktig det er, og fy fader, altså. Jeg døde da jeg så det her første gang, og jeg begynte å grine så hardt. Det var rett og slett magisk. Og det aller siste som skjer i episoden da, er at vi uffa. Faen om jeg herregud, det er den der musikken, altså. Og det aller siste som skjer i episoden er at vi får se hva de andre karakterene holder på med før kampen starter. Og etter å ha unngått Daenerys i hele episoden, så forteller endelig Jon at han er en Targaryen, og Daenerys blir jo da like sjokka som det Jon ble første gang, og hun sier da at hvis det her stemmer, så er han den rettmessige eieren av tronen. Og hvis den scenen her hadde bare pågått i et par sekunder til, så tror jeg samtalen hadde gått som det her. Ja, men jeg har jo ikke lyst til å være konge. Vel, da har vi ikke noe problem der i hvert fall. Nei, ikke sant? Jeg skal ikke juge, jeg har veldig lyst på den tronen. Ja, der kan du se, altså det hjelper å snakke om det, så da kan vi fokusere på å finne ut av hvordan vi kan være sammen, uten at det blir ekkelt. Men den samtalen her skjer ikke, for plutselig så hører de noen som blåser i hornet 3 ganger, og
Nå skjer det. Alle sammen gjør seg klare, og vi hører sakte men sikkert det der dritskumle soundtracket, og episoden slutter da med at White Walkerne og The Army of the Dead ankommer Winterfell. Fy faen, den cliffhangeren der, altså. Men, herregud, denne episoden her er noe av det beste jeg har sett. Vi får så latterlig mange belønninger og payoffs, og jeg elsker hvor mye tid hver karakter får. Det er fortsatt merkelig å se dem alle sammen på ett sted, og jeg har aldri vært så redd for neste episode og Death Flags som det jeg er nå. For slik som jeg ser det nå, enten så beseirer de The Night King og vinner The Great War, eller så taper de og blir nødt til å evakuere nord. Og innerst inne så vil jeg nesten at de skal tape, for dette er den kampen som har blitt bygget opp helt siden starten. Så hvis de beseirer The Night King i neste episode, så kan det fort bli litt antiklimaktisk. Men hvis de skulle ende opp med å ta den i neste episode, så håper jeg bare at de betaler dyrt for det. Altså, da går det bra, men da må mange viktige folk dø. Bare så lenge det ikke er de jeg liker, så klart. Men holy shit, den der Brienne-scenen. Altså, det er sånt jeg kunne lagd en hel video om, ass. Det går helt tilbake til den historien som hun fortalte Podrick i sesong 5. For hun befinner seg i et rom fullt av menn, men alle sammen respekterer henne. Og det viktigste var ikke at hun ble en ridder, men at det var at hun ble knighta av noen som hun respekterte og stolte på. Og jeg sier igjen, ass. Det var et magisk øyeblikk. For å være den siste episoden før den store krigen er i gang, så kunne det ikke blitt bedre, altså. Jeg har ikke sett bedre bilder fra noen annen tv-serie. Jeg fikk så å si alt det jeg ville ut av denne episoden her, og når jeg er ferdig med denne anmeldelsen, så skal jeg gå og se den igjen. Det er uten tvil blitt en av mine favorittepisoder. Så, A Knight of the Seven Kingdoms får da en soleklar 10 av 10. Det er noe av det beste jeg har sett. Så da er det bare å place bets, for nå kommer folk til å dø. Og igjen, jeg har aldri vært så spent og så redd for neste episode av Thrones. Men, hva syntes du om denne episoden? Ja, skriv det ned i kommentarfeltet. Og hvis du ikke likte den, vel, da vet du bare ikke bedre. Neida, sorry. Men ass, jeg er sykt spent på neste episode. Men det kan hende at det vil ta litt tid før det kommer en anmeldelse. Det er en del ting som skjer nå, så jeg vet ikke helt når jeg får tid til å lage en video, men den kommer forhåpentligvis i hvert fall før neste episode der igjen. Det kan jeg nesten garantere. Så igjen, på forhånd så sier jeg unnskyld. Og så snakkes vi igjen i neste episode. Jeg skal nå gå og se denne episoden her igjen, så ha det bra.